oss. Programmet som skal gjøre deg klokere, smartere, lykkeligere, vakrere, gikk tidligere i kveld på NRK 1 etter Puls. Her er Brille! Med oss har vi fire fremragende folk som alle har gjort oppdagelser som kommende generasjoner vil takke dem for. Aller først, mannen som får oss alle til å le hele helgen. Han forteller vitsene sine på fredag, og først på søndag skjønner vi flere av poengene. Fredagskongen, hvis man ser bort fra Jon Almaas og Fredrik Skavlan, da Knut Nærum! Så har vi kvinnen som har oppdaget at kvinner ikke trenger være flinkere enn menn for å komme seg fram her i samfunnet. Og det har hun oppdaget ved å være mye flinkere enn menn og på den måten komme seg fram her i samfunnet. Pernille Sørensen! Så er det mannen som oppdaget at man kan faktisk være veldig, veldig rar og folkekjær på samme tid. Egil Hegerberg! Og så har vi helt bortest der. Det er noe kjent da. Det er Bård. Bård. Bård Tufte Jansen. Jeg ringer ikke noen bjelle. Jo da, min kontraktfestende beste venn Bård Tufte Jansen. Jeg har aldri glemt deg, Bård. Ja, hjertelig velkommen hit til dere, og ikke minst til dere, og spesielt til deg, Knut. Førstegangsreisende på Brille. Mange takk. Spennende å være her. Flott. Du, det har jo vært jul. Ja. Hvordan var din julaften, har jeg alltid lurt på. Du, den var strevsom, og så gikk jeg og la meg rett etter julemiddagen. Jeg har nettopp stått opp igjen. Fordi, nei, det har vært et strev. Fordi jeg trodde jo, som alle andre, at jula skulle gå under den 21. Så våkna jeg på lørdag. Ting overalt. Verden består. Jeg har 2,5 døgn på å gjøre hele julestria. Så det er siste gang jeg stoler på Maya-indianere. Ja, du må ikke ta imot råd fra indianere generelt. Aldri stole på kalendere som er mer enn 1500 år gamle. Men da, Pernille, hva fikk du til jul? Mye sånn praktisk. Brusmaskin og håndstøvsuger. Ja, men jeg har ønsket meg det. Ja. Er det praktisk med brusmaskin? Ja, absolutt, hvis du drikker mye brus. Er det kjempepraktisk? Nei, kan du lage farris? Det er mye gøyere med farris enn vanlig vann. Det er kjempegøy. Håndstøvsuger er jo veldig praktisk hvis du har støvete hender. Nettopp. Ja, for sånn har det blitt. Vi setter bort ting til polakker og sånn, så hendene våre støver jo ned. Ja. Med støvsuger da. Egil, ja? Fikk du det du ønsket deg til jul? Jeg fikk alt jeg ønsket meg. Hva var det da? Jeg ønsket meg fred i verden, snille barn. Ja, det har du fått. Også, ja. Nå er det jo endelig fred. Ja. Og Bård, du feiret ikke jul i år? Jo, det ble et annet. Jeg meldte meg som sånn ensom, så jeg feiret sammen med Fabian Stang. Så det var ordentlig, men han trodde at visste ikke at det var meg som kom. Han ble overrasket av presangene. Det var veldig sånn dølle, det var sånn ullstrømper. Og jeg fikk bare sånne dølle ting, da. For han trodde jeg var fattig. Så var det kjedelig. Ja, selvfølgelig, ja. Og så fikk jeg en sånn stav med en sånn pose bakpå, så jeg kunne vandre ut derfra. Ok, på med paljettene. La oss starte ballet. Det er klart for kveldens første hjernesamba med innslag av vitenskapelig basert Paso Doble. Så er det jo ganske tomt og stille rundt omkring på de fleste arbeidsplasser. Men ikke her i NRK. Her er det et yrende liv, fordi mange ansatte leier faktisk hybler inni NRK-bygget. Og nettopp nå driver noen ansatte og driver og rydder i hyblene sine etter jula. Rett her borte så ligger hyblen til Ingrid Gjessing Linhave, programleder i Kvelden for Kvelden. Ingrid, fra Kvelden for Kvelden, god jul til deg! Hei, Harald! Jeg hører at du har et problem inni hybelen din. Ja, altså, jeg prøver å henge en lampe opp, men så skjønner du at jeg er alt for lav. Jeg klarer ikke å nå opp til taket, skjønner du? Det ser jeg. Du er alt for litt, da. Du rekker ikke opp. Vet du hva, Ingrid? Jeg tror kanskje jeg er litt høyere enn deg. Jeg tror kanskje jeg kan hjelpe deg. Åh, kjempefint. Bård, hvis du bare holder fortet her og... Gjør hva da? Lager en debatt om Skien. En debatt om Skien? Ja, det er det. Ok. Så skal jeg hjelpe Ingrid. Ok. Vi har en kirke med to spir. Hvordan føler du dette har påvirket samfunnet? Det er jo flere enn det har vært. Kjempeinteressant. Ja, det er bra, det er Bård. Da er jeg inne i hybelen til Ingrid. Oi, se på deg da. Ja.
Så da kan jeg, da skal jeg hjelpe deg. Ingrid, du litt mindre enn, jeg har ikke sett deg før I ansikt til ansikt, men du litt mindre enn jeg trodde. Du litt større. Ja, jeg bare 1,83, men du må jo være veldig... Du, jeg kan jo hjelpe deg med å sette lampen opp I taket, for jeg rekker jo lett opp til taket, lett som ingenting. Å, det fint. Ja, men da, det trenger jeg virkelig. Da gjør det, flott. Ja, flott, herlig. Skal vi se, da skal vi... Hæ? Hva det så? Altså, ja, verden, altså... Vi står jo på samme linje. Vi jo I samme hus. Hva det som skjer for noe her? Forklar. Det, vi... så special effects I NRK jo helt koko. Hvordan får vi dette til? Det krympegass nede I hjørnet der du står. Nei, det ikke krympegass der. Jeg lover. Det ikke krympegass? Niks. Det jo allment kjent at kamera legger til 10 kilo. Det mulig, det mulig at kamera også legger til 1 meter? En annen ting som vi ser her det vel at minimalismen tilbake som interiørtrend. Kom igjen nå! Dere må klare å finne hva som skjer. Kan ikke du hoppe du også, Ingrid? Hopp. Nei, nå tror jeg at jeg har det. Ah, okay. Kan ikke du ta oss og kle av deg, Harald? Så... Jeg kan godt gjøre det, men svaret ikke der. Her kommer svaret. Altså, dette en optisk illusion, hvor vi utnytter hvordan hjernen vår gjetter seg hvor dypt ting går inn I rommet. For når vi ser et vanlig rom forfra, så ser vi disse linjene her. Men et rom som dette, som bygget sånn, det skjevt og så skrått innover. Vi får oss som har så to tettsittende øyne, det ser helt likt ut. Og siden vi vant til, nå skal vi se hvordan dette egentlig ser ut. Vi vant til at rommet kvadratiske, så gjetter vi at dette vanlig rom. Men egentlig så går det jo nedover her. Og bakover her. Så jeg langt bakover her. Fordi at en hammerhai ville aldri gått på dette trikset. Hvorfor ikke? Fordi at den har et øyne på hver side av hammerhodet. Ja, helt riktig. Derfor ikke ha med noen hammerer I dette programmet, Knut? Det den teknikken de brukte da de lagde Ringenes Herre, hvor de I huset til Hobbiten så står Gandalf der, og så står Frodo inn I sånn, og så sitter de og snakker med hverandre, men snakker egentlig forbi hverandre. Men Harald, du må ikke si sånn. Nå sitter det mange sånne spillnerder ute I Norge og sier sånn, her finnes det ikke ordentlige hobbiter. De finnes jo, de bare stod litt lenger bak. Det betyr at det poeng faktisk til Pernille og Knut, og takk til Ingrid I versjonenes mester. Ja. Husker du at, jeg lånte en sånn Rubik's kube av deg? Ja, Ingrid, du lånte jo en Rubik's kube av deg. Den vil gjerne ha tilbake når det jul. Det min beste venn, denne kuben. Ja, men du, hvis du går ut nå, så ligger den på pulten din. Hæ? Ja, løp ut av jentene. Nei. Ja. Kult å få meg være med barnteve forresten. Ja. Der ligger jo kuben min. Ja. Du, kult! Løp! Bård, kan ikke du fortsette debatten om Skien, så går jeg inn og får tilbake kuben min. Endelig! Skien har jo Henrik Ibsen, men Skien også Quisling. Har det kommet for dårlig igjen? Det bra, Bård. Der ligger jo kuben min. Takk skal du ha, Ingrid, for at jeg får den tilbake. Tusen takk. Oh. Jeg tror kanskje at hun har lurt deg litt, grann, Harald. Mm. Å, Ingrid jo til å stole på. Da vel det, Ingrid? Ja. Ja, det helt sikkert. Nå skal jeg snart vri på deg, kuben, som så veldig glad I. Hvorfor tror du Ingrid har lurt meg? Du helt... Jeg lurer på om det noe rart med den kuben her, da. Det det vel ikke. Nå skal jeg vri på kuben som jeg savnet så fælt, Ingrid. Hæ? Hæ? Ingrid, du lurte meg igjen, illusionsmester! Stor applaus til Ingrid Gjessingla. Har du lyst til å få en liten presang av meg? Ja. Ja, en liten etterhjulspresang. Følg med nå. Nå kommer det opp en billedserie med masse kjendisansikter. Nå skal du se på den her. Nå kommer det masse bilder av kjendiser etter hverandre. Ja. Og så vil jeg at dere skal se på akkurat de samme bildene en gang til. Men da skal dere se på krysset I midten der. Det lille hvite krysset I midten der. Mm. Og så kommer de samme bildene en gang til. Hold blikket på det hvite krysset. Ser du? Oh.
Dette en helt nyoppdaget, de blir til monster, ikke sant? Ja, visst. De blir en helt nyoppdaget optisk illusion som man faktisk ikke vet helt hvorfor skjer. Oh my god. Hæ? Vet ikke hvorfor. Nei. Det en veldig, det ikke noe gøy forskning da. Dette vet vi ikke hvorfor skjer. Det ganske utrolig. Det veldig artig. Men hvordan velger de, ansikt hvis de ikke vet hvordan det, funker det på alle ansikt? Eller det, henger det sammen med de forskjellige som valgt ut? Det funker på alle ansikt. Men det noe du kan gjøre hjemme. Ta med dine foresatte og klippe ut bilder av familien og ta etter hverandre med et lite krøss i midten. Ja, det noen andre illusioner dere har lyst på? Ja. Sage damen i to. Å ja, hvordan får man til det, Knut? Det bare å begynne å sage det. Veldig sløv sag. Sag veldig løst. Du begynner med å lime sammen to kortvokste. Ja, selvfølgelig, det det som greia. Ja, ja. Hjernen, du finner på mye rart, men det umulig å bli sint på deg da. Hilsen hjernen. Så sitter jo familien mye inne sammen, og da begynner man lett å krangle om bagateller, ikke sant? En mener at den arabiske våren vil føre til mer demokrati i de nordafrikanske landene. En annen mener tvert imot, det vil legge veien fri for antidemokratiske krefter. Noen mener kanskje at innføringen av vikarbyrådirektivet bra, andre ikke, og så videre. Så i stedet for å krangle om sånne tullete ting, så tenkte vi dere heller kunne få noen hverdagsfysikkproblemer å bryne dere på. La oss si da at du har lyst på en kald brus, og så går du til kjøleskapet ditt, og der står det en metallboks med brus og en plastflaske med brus. Og du kjenner på plastflasken, du kjenner på metallboksen, og metallboksen kjennes kaldere ut. Hvorfor det? Det vel kanskje så enkelt som at cola på boks kulere. Det nok fordi at metallboksen har stått i kjøleskapet lengre. Ja. Det vil den statistisk sett ha gjort, for det at aluminiumsbokser ble tatt i bruk lenge før plastflasker. Så år med kjøling. Jep. Ja, nettopp, ja. Metall er jo kaldere når det kaldt enn andre ting. Ja! Og dette grunnen til at du aldri setter fast tunga på et plastgjære. Det sant. Jeg har ofte lurt på det der. For jeg slikker generelt mye på ting om vinteren. Mm. Og på plastgjæret, der kan jeg stå så lenge jeg vil. Hva skal man gjøre hvis man så uheldig og får tungen fast på noe metall? Hva trikset? Rope til hjelp. Du skal få en venn til å tisse på tungen din. Jeg trenger ikke være venn heller. Nei, det er urinen som er viktig. I den situasjonen så har man ikke råd til å være kresen på urinen. Det er nesten bedre med en uvenn, for da kan det binde dere sammen. Vi var uvenner før, helt til du tisset på tunga min. Og... Ok, så dere tror det har noe med... Det må jo være noe med at metall leder kulle bedre. Ja, leder den varme og kulle. Og kulle. Ok da, altså, da skal vi få svare her. Jeg tror ikke vi får rett her. Metallboksen og plastflaske er jo like kalde, men metallet leder varme bedre. Den overfører varme raskere fra hånden din til brusen, altså den stjeler mer varme fra hånda di, og derfor kjennes metallboksen kaldes ut, og plasten leder varme dårligere, derfor den kjennes ikke så kald ut. Det poeng til dere. Veldig bra, Knut og Pernille. Men når vi nå vet at da metallet leder varme bedre, hvilken brus holder seg lengst kald når du har tatt den ut? Den i plastflaska eller den i metallboksen? Det vil jo være plasten. Plastflaska vil jo da ikke lede den deilige varmen utenfra inn i flaska. Nå, det jeg gjorde var at jeg puttet brus i metall, brus i plast og brus i glass inn i kjøleskap. Alt sammen ble 5 grader kaldt, så tok jeg til kjøleskapet, holdt jeg hånda rundt den ene her, tok temperaturen hvert minutt i 20 minutter på alle tingene, og da etter 20 minutter så hadde metallkolan en temperatur på 22 grader, glasskolan hadde temperatur på 19, og plastkolan hadde temperatur på 17 grader. Det betyr for en gang for alle så har det funnet ut plastkolan holder seg kald lengst. Jeg trodde verden skulle eksplodere i takknemlighet. Her er en annen ting dere kan diskutere der hjemme. Nå skal jeg spille en liten sekvens av det populære spillet Angry Birds, og jeg vil dere skal finne ut hva er det som er riv
ruskende galt med det som skjer her. Følg med nå. Tar jeg den hvite fuglen der, ikke sant? Og drar den tilbake I sprettelsen, så strikken strammer seg. Så slipper jeg den. Whee! Og så slipper han en bombe. Rett ned. Jeg oppfatter det som ganske feil at du spiller Angry Birds I arbeidstida. Jeg tenker at den det en geirfugl som da utryddet, og som derfor ikke burde utnyttes kommersielt I spill. Feilen at Angry Birds-appen aktiverer GPS-funksjonen på brettet ditt, sånn at det sender informasjon til et nettverk som gjør at du får øremerket reklame tilbake? Det kunne vært feilen. Jeg ute etter at det brytes naturlover her. Ja, men dette masse av treghet, ikke sant? Når bussen bråstopper, da faller du jo forover. Ja. Ikke sant? Så det skulle vært det samme her. Det faller ikke rett ned, det skal gå I en bue. Ja, nå snakker vi her. Ok, følg med nå. Når fuglen farer bortover og slipper et egg, så vil ikke egget falle rett ned sånn. Det vil jo bevege seg med den samme farten som blir sluppet I. Og det helt riktig, Knut. Ja. Kjempebra. Her får du igjen for å komme til sikkerne. Det skal handle om kvinner og konkurranse. Som det nest beste jeg vet, etter kvinner og konferanse. Da begynner konferansen kvinner og gründere. Kan alle gå og sette seg? Dersom du gymlærer og ønsker å få jentene I klassen til å løpe fortest mulig på 60-meteren, hva bør du gjøre da? Det å ta deg klæra og løpe etter dem sammen med en eller annen profilert AP-politiker. Ja, da det skader vel, det skader I hvert fall ikke med litt vågå-dialekt I tillegg, så løper du ikke veldig fort. Altså ved startblokka da? Ja, eller bare løpe, du gymlærer og så løper etter elevene med en svak vågå-dialekt. Så får de den der skyve. Eller du kan stille deg på målstreken og stå sånn, noen som har skrevet noe dritt om deg på face. Da. Man kan sørge for å gi dem et godt treningsopplegg med liksom restitusjon mellom treningene og et kostholdsprogram som tilpasset... Og få et godt resultat. Profesjonalitet, rett og slett. Ja. Hvis man betaler dem det samme som gutta for å løpe, så vil de prestere på samme nivå over tid. Ja, for selv der så det karaktermessig, så får de dårlige mindre igjen for prestasjonene. Det sånn, Pernille? Hva da? Hva fikk du I gym? Jeg fikk... Mot tisse? Nei, jeg ble bare så glad. Ivrig? Jeg så koselig. Du, hva jeg fikk I gym? Jeg fikk 4+, ofte. men jeg tror at jeg klarte å karme opp på en femmer på at jeg gikk ut med fem, ja. Ja, og det var rettferdig? Eller? Nei, det var det ikke. Nei, det var men det var en ung mannlig gymlærer. Aha, nettopp, ja. Mm. Og da det gjelder bare å bruke tid etter timen. Ja, jeg fikk en D I gym. Ikke for deltatt, men for dusjet. Ja, hvordan hadde du det gymtimen, Knut? Jeg tror selv en liten ball var stor for deg, Knut. Jeg drømte om å bli valgt sist. Du ville bli valgt sist. Blir valgt I det hele tatt? Nei, jeg ble ikke valgt I det hele tatt. Ok, her trikset for å få jenter til å løpe fortere på 6 meter. Du bør la dem løpe alene. For studiet viser nemlig at jenter løper saktest når de må konkurrere med andre jenter. Litt raskere når de konkurrerer med gutter, men aller raskest når de løper alene. Mens gutter derimot løper raskest når de løper mot andre gutter. VM I friidrett hadde jo tatt evigheter hvis man skulle fulgt det prinsippet. Nå skal Kamerun må få løpe alene. Ingen ser på Kamerun løper, snudre bort. Jenter mer sånn, vi holder hverandre I hendene og så løper vi likt over målstreken dere, da. Ja. Ingen taper. Ja. Alle sammen opp på førsteplass på ballen. Det har med høflighet å gjøre. Det har nok det. Ja, men det genetisk? Det sånn fordi at man tenker at genene skal føres videre, kvinner og menn må finne hverandre, og gutter vil ikke ha en jente som de ikke kan ta igjen, og derfor så vinner løpet dårlige genene over sine okparaibe-genene. Ja, jeg tror de vet ikke helt hvorfor dette her skjer, men det har nok sannsynlig med å gjøre med at menn har en eller annen litt sånn medfødt glede av å albu seg frem, ja, og få andre ned, mens jenter ikke synes det så gøy å få andre til å tape. Nei, man får dårlig samvittighet. Ja, men merker du det til daglig at jenter litt
mindre konkurranseorientert? Jeg kan merke det litt sånn, jeg kan liksom bli med og spille PlayStation og se, jeg har sett masse nye highscores her og er skikkelig konkurransementalitet, mens dame hun skal liksom legge barn, skal lage middag, gjøre alle de tingene der da. Så hun er ikke så veldig sånn ivrig på konkurransegreiene. Ja, men jeg merker det jo hjemme hos også at Dagfinn, det mye lettere å få på han klær når jeg tar tiden på han. Nå ser jeg, og så det sånn jukse sånn, åh, nå var du 5 sekunder fortere enn i går! Og det bare ljug. Jeg synes man skal jukse litt sånn, jeg synes det var greit, enig. Men det igjen, de får sånn selvfølgelig. Åh, så vakkert. Ok, så har vi lært det. Gutter løper fortest i gruppe, med jenter så blir det bare sei suppe. Ok, nå skal vi gjøre det som grunnen til at så mange eldre mennesker får så lite besøk. Vi skal snakke om gamle dager. Hvis du levde for noen år siden, og så fikk du en presang av moren og faren din, og du åpnet opp, og så var det denne her. Og så sa du, tusen takk, mor og far, men hva skal denne brukes til? Hva ville de svart da? Leie deg å si ei. Et lommesolarium. Et lommesolarium? Ja. Altså, ikke for at man skal bli brun i lomma, men for at man skal kunne ha den med seg lett. Ja, for det har jeg lagt merke til. Ofte er jo man litt brunere der nede enn resten av kroppen. Ja. Et bakbruningsanlegg. Ja. Det er jo en ideell gave for den som både vil leke doktor og skifte pærer. Er det så mystisk? Det er jo et kors der. Ja, men er det sånn, når du er, du var mørkt, og du måtte ha lys, så måtte du bryte opp den esken. Altså, det er ordet lysbryter, skjønner du? At det var det første som kommer til å bryte opp den på med lyset. Det er et førstehjelpsskrin for mørkredde. Ja, det. Åh, oh, det hadde vært. Det var et koselig forslag, synes jeg. Det var en veldig fin gaveforslag, det. Ja. Yeah. Altså, jeg kan gi deg et tips. Denne ble brukt under krigen. Det var knappe tider, og man så ikke sola så mye da, vet du. For det var blendingsgardiner. Ja, nettopp, det var blendingsgardinene. Så man måtte ha litt lys på... Er det god at du er så glad midt inne? Ja, jeg blir glad når jeg kunne falt ut i slutten på sånn. Han svarer. Jeg begynner å prate. Du begynner å prate, du vet ikke hvor det skal, og så kommer du på. Dette er en innretning brukt av den norske motstandsbevegelsen under 2. verdenskrig for å smugle filmruller med etterretningsinformasjon. Altså, hvis boksen ble åpnet på feil måte, så utløste den to brytere på kanten av esken. Blitzlampene skrudd på, sånn at filmen ble eksponert og ødelagt. Jeg kan ikke... Nei, det kan du ikke. Jeg kan faktisk ikke det. Men det så jo ikke særlig mistenksomt ut å gå ut med en liten boks med lite kors på. Nei, jeg skal bare hjelpe folk. Her er ingen grunn til mistanke. Dette ble jo brukt av norske spioner. Hvem i Norge i dag ville vært dyktige spioner? Jeg kaster ut en brandfakkel her. Kom igjen. Geir Børresen. Forkledningens mester, vet du. Han har vært inne i Maktmekker og Labbetus, og Gud vet. Han, vet du. For det skjønte ikke tyskerne. Tyskerne hadde ikke hatt sjans. Labbetus, han er vel ikke noe farlig. Nicht farlig. En flue for tred. Teimø. Nå skal jeg vise deg noe rart. Vet dere hva som er fellesnevneren for disse tre ting? Et lite trappetroll, nylonstrømper og et lite menstruasjonsbind. Jeg vet jo hva som binder det sammen, men jeg vet ikke at vi skal vise de bildene på TV. Jeg vil ikke at vi skal snakke mer om det. Hvor har du fått tak i de bildene, egentlig? Jeg vil gjette på at alle tre ble brukt av allierte soldater etter 2. verdenskrig for å betale prostituerte. Ja. Ja, visste du ikke at trappetroll var valuta? I Nederland, du kunne ha deg ukevis for et trappetroll. Ja, du kaller det, du trodde det er trappetroll. Jeg har ikke kjørt inn disse brillene. Alle tre ting ble funnet opp på grunn av krig. Under 1. verdenskrig så fant sykepleiere ut at de kunne bruke kompressbandasjer i bomull også til sine egne månedlige blødninger. Nylon ble laget som erstatning for silke, fordi japanerne rett før 2. verdenskrig stanset all eksport av silke til Vesten. Og da en amerikansk ingeniør forsøkte å lage fjærer som skulle stabilisere følsomme instrumenter ombord på krigsskip, så mistet han en eksperimentfjær i bakken, og den bare krøp bortover. Og sånn
Så trappetrollet dagens lys. Jeg gir et poeng til dere, for det sa krig, Knut. Veldig bra. Og likevel så sier man at krig er meningsløst. Ja! Det kommer jo så mye bra ut av krigen, og ikke bare ting. For eksempel, når du har hatt en krig, så har du en tid å sammenligne med. Da kan du si at alt var mye bedre. Da hadde vi samhold, da var vi fornøyde med lite. Absolutt. Det tror jeg de kommer til å si i Afghanistan også. Kanskje allerede om 40 år. Å ja, de kommer til å romantisere den tida. Jeg tenker at man kan jo også, at det fint med krig, fordi hvis man, når man gammel, så har man litt å snakke om. De kommer jo bare til å kunne sitte sånn, husk smørkrisa i 2011. Vi måtte spise smør fra Frankrike, vi. Helt jævlig. Sånt. Ja, for det er vel også at den har en litt sånn annen smeltetemperatur også, som gjør at gjærbaksten blir jo problematisk. Ja, så det er helt jævlig. Det er forskjell. Ja. Det vi trenger en krig... Vi kan gå videre fra smørkrisa nå, det er jo... Ja, interessant. Om det var kjedelig på å høre på gamle nå, så vi blir utrolig kjedelige som gamle. Ja. For dette smøret smelter på en annen temperatur. Ja, men det blir det påvirket hvor lenge man må steike baksten. Ja, ja. Du er jo på en måte en olding i en vanlig manns kropp allerede. Nei, dette er bra. Tusen takk. Krig fører aldri til varig fred. Krig løser ingen problemer, men skaper bare nye. Men for noen kule filmer det blir ut av det. Nå skal det handle om en kunst vi bruker mange år på å lære oss. Ikke å baksnakke kolleger uten at man blir stemplet som sladrete. For det er sannelig ikke lett, skal jeg si dere, å lære seg den kunsten. Men lesekunsten! Se på dette her. Vi har fått Norstat til å stille det norske folk følgende spørsmål. Hva av dette vil du minst bli sett lesende på ute blant folk? Bibelen? 50 Shades of Grey? Klassekampen? Se og hør? Eller en selvhjelpsbok? Ja, hva av dette tror dere at det norske folk er mest flau over at andre skal se dem lese? Er spørsmålet. Jeg ville heller lese 50 Shades of Grey enn så flaut det var, enn Bibelen på bussen, bare fordi man vil heller virke kåt enn religiøs noen dag. Er det bedre å skjønne seg som en kåting enn som en som tror? Ja. Når du leser noe på morgen på bussen, så er det nyheter du skal lese på en måte. Aviser. Ja. Og så da er Bibelen litt rart. Hvis ikke du liksom, sjekk hva som skjedde med Jesus, skal jeg fortelle det? Liksom, sånn om det er nyhet, så. Det blir gærent det jo. Ja, det er rart å lese et gammel bok. Det er jo en del griser i Bibelen også, da. Ja, ja. Salomos høysang. Ikke sant? Ja. Så det er det jeg tenker når jeg ser noen sitte og lese Bibelen. Jeg kan altså, si faen for en kåting. Det var selvhjelpsbok var nevnt, om det er flaut, tenker jeg at det kommer litt for meg an på hvilken selvhjelpsbok det er. Altså hvis du sitter med sånn bli kvitt sengeveting på 1, 2, 3 på bussen, er liksom endelig ikke røyke går greit. Ja. Men nå virker det sånn, jeg tenker sånn 50 Shades, Shades. Så det er jo nesten det faktisk, det er helt ikke det det handler om. Det er nesten stureint å lese, altså det er så mange som har lest nå at det er blitt sånn husmorporno som er greit å lese, føler jeg. Har du lest den? Nei, men nei, faktisk skal jeg si hvorfor. Ja, gjerne. Fordi at jeg tenkte sånn, nei, nå er det så mange som diskuterer den. Nå skal jeg tørre å gå og kjøpe den. Men så gikk jeg så fort inn, jeg synes det var litt flaut også. Sånn at jeg gikk så fort inn og sa, jeg tar den, og så skal jeg ha den. Og så kom jeg hjem, og så var det bind nummer 2. Nei! Jo, så jeg må inn en gang til. det har tatt for lang tid. Du må skjønne hvorfor... Ja, jeg gidder jo ikke å lese alle. Må du lese en her nå, så ferdig mer, liksom. Men altså, dere må tenke, det norske folk, hva er det dere tror de synes det aller verste å bli sett lesende på av dette? Sånn som dere kjenner nordmenn og kvinner. Jeg tenker at 50 Shades of Grey, nettopp fordi det fører med seg hvordan man sitter og leser den på en måte, passer seg ikke ut i offentligheten, tenker jeg da. At det er flaut å lese porno i offentligheten, det du sier? Jeg tenker også å sitte der med buksa nede på knæra på bussen, liksom. Det er jo ikke så veldig delikat. Det er ikke en oppskriftsbok, dette her, altså. Det er en roman. Ja, ja. Pleier du å sitte med buksa nede og lese oppskrift? Nei, men det er ikke sånn pannekaker, trilling.
Ok, dere sier selvhjelpsbok. Dere sier Fifty Shades of Grey. La oss se på svaret da. Det de fleste har minst lyst til å bli sett lesende er... Det er Se og Hør med Bibelen på andre plass. Det er veldig fint. Jeg ser at Klassekampen er det minst pinlige alternativet. Det burde de bruke i markedsføringen. Les Klassekampen. Mindre pinlig enn Fifty Shades of Grey. Da skal vi ta noen raske bokspørsmål. Vet dere hvilken forfatter som har solgt flest bøker i verden? Det må være en som jobber i bokhandel, så jeg tipper Terje Thorsen på Trondsmål. Den som har solgt flest bøker i hele verden er Agatha Christie. Hun har solgt et sted mellom 2 og 4 milliarder bøker om da Poirée og Miss Marple. Tenk å skrive 4 milliarder bøker, da. Helene Uri har fortalt meg hvorfor vi sier Agatha Christie, som du ganske riktig sa. Det heter jo det på norsk, ja. Og ikke Agatha Christie. Ja. Selv om vi vet at hun er britisk, ja. Det har å gjøre med når navnet kom inn i språket. Akkurat som vi sier Donald Duck, selv om vi vet at Ann på engelsk heter Duck. Ja. Fordi at da dette kom inn i norsk, så var det fortsatt flaut å kunne utenlandsk. Oh. Og det holdt på fram til 70-tallet. Altså, så sent som 1983 så ble en kvinne brent på bål i Spangereid fordi hun kunne uttale pomfrit. Og da dansen gikk enda lenger. De turde ikke engang å si Donald Duck. De sa Anders Ann. Men vi sier jo ikke man sier jo Astrid Lindgren. Man sier jo ikke Astrid Lotta Lita eller Lindgren. Jeg bare sier det om man ikke sier det. Ja. Men Harry Potter-forfatteren J.K. Rowling, og ikke J.K. Rowling, som ville ha kalt henne. Hadde Indiana Jones-filmene kommet et par år før, så hadde vi kalt ham Jones. Ja, Indiana Jones, ja. Det var koseligere. Indianer Jonas hadde vi kalt ham da. Vet dere hvilken enkeltbok skrevet de siste 100 år som har solgt mest? Nei, jeg vet det faktisk. Og? Det er Den lille prinsen. Du, det er helt riktig! Le Petit Prince, Den lille prinsen av Antoine Saint-Exupéry. Det er helt riktig poeng! Denne lille rare bok om en prinsegutt som da besøker forskjellige små asteroider er solgt i over 200 millioner eksemplarer. Helt utrolig. Har dere lest Den lille prinsen? Ja. Lest den og sett filmen. Og i den filmen. Dette er middels interessant. For der er Den lille prinsen, han møter døden i form av en slange, spilt av koreograf og danser Bob Fosse. Og han danser i ørkenen. Og den dansen, den foregriper hele repertoaret til Michael Jackson, inkludert Moonwalk, i 1974, før Michael Jackson begynte med det selv. Vet du hva, Knut? Dette er utrolig bra, for faktisk så har vi det klippet av Bob Fosse, som jeg kaller han da. Og ikke Bob Fosse! Hvor Michael Jackson hentet sin inspirasjon til Moonwalk. Vi kan se det klippet fra informatiseringen av Den lille prinsen. Se her, står han der. Dette så Michael Jackson. Ah. Ja, han forlot seg inspirere av han lille gutten der også. Ja. Han har til og med hanskene og... Ja. Etter at han var ferdig å se på den lille gutten, så han på dansen. Ja. Det er et ekstrapoeng til Pernille og Knut. Dette er så bra! Så imponerende! Vi skal snakke om noe som rammer mange av oss om vinteren. Ikke at han du lå med om sommeren i Hellas plutselig ringer på døra di og gifter seg med deg, men influensa. For hvorfor fryser man egentlig når man får feber? Jeg vet, det er jo sånn, når jeg er hjemme så, og ungene sier sånn jeg fryser, så sier jeg ja, nå fryser du fordi feberen stiger, sier jeg da. Og så sier de sånn ja, men hvorfor fryser jeg fordi? Så sier jeg nå må ikke du stille flere spørsmål, du lille barn. Du er veldig syk nå, du. Og så lister jeg meg ut, og så ikke flere spørsmål, sier jeg. Hvorfor man fryser? For å få et påskudd til å holde seg under dyna. Ja. Ikke sant? Ja, men det er jo slurer ut, egentlig. Det er jo litt pussig da, når man blir så mye varmere at man fryser så fælt. Så man blir varmere, men man fryser? Ja, ja. Det er jo helt sprøtt. Ikke sant?
Det koko. Kan det være at når at man får feber fordi at kroppen tenker at nå jeg besatt av noe bakterier eller noe virusfanskap som dauer hvis jeg skruer opp tempen litt rart? Så den kliner til den skruer opp termostaten. Og da gasser kroppen på, men det tar litt tid å få opp varmen i mellomtiden, så... Din syke jævel! Er det riktig? Ja, vet du hva? Vi fryser, fordi hjernen mener at vi for kalde. Det derfor vi fryser, ikke sant? Når vi friske, så har hjernen satt standarden til 37 grader. Blir kroppstemperaturen lavere enn det, så fryser man, ikke sant? Før vi kommer opp 37. Vi blir syke, helt riktig, Egil. Så må immunforsvaret jobbe, og immunforsvaret vårt fungerer bedre ved høyere kroppstemperatur. Derfor så setter hjernen en ny standard... Tempen i kroppen skal ligge på 39 grader, men kroppen bruker litt tid på å komme seg opp 39, som nå den nye standarden. Derfor føler man seg kald. Helt til man har fått av feberen, blir 39 grader varm. Og det helt riktig! Egil Berg! Så her henger på en måte kroppen litt etter hjernen. Det andre eksempler på at kroppen henger etter hjernen? I spørsmålet om rævkrok... på nachspiel. Der ligger gjerne hjernens lyst litt foran kroppens evne, har jeg merket. Ja. Jeg synes at kanskje kjeftamange begynner å svare før jeg egentlig har noe å si. Ja, det kan skje, hvordan? Det hender at det skjer, så jeg må liksom hjernen jobbe på spreng og så høre etter hele tiden. Akkurat hjernen din, Egil, at du begynner å prate, og så kommer hjernen på, å herregud, Egil har begynt å prate, og så begynner han å jobbe. Så det sånn. Det sånn. Kroppen og hjernen, det to forskjellige identiteter. Ja, nå har Egil begynt å prate. Det liksom det er det? Han prater lenge på TV, altså. Å, herregud. Her må vi sette i gang med noe greit. Da har vi lært at hjernen alltid bestemmer over kroppen, unntatt for de 75% av dere som tror på Snåsamannen og engler, da. Heldiggriser. Vi nærmer oss slutten både av dette programmet og av året, og mange lurer på hvordan vil det gå med oss nordmenn og verden i året som kommer. Og en måte å finne ut det på jo å spørre den norske folk om hva som deres nyttårsforsetter. Hva folk her i landet liksom vil forandre med seg selv i 2013, og her resultatet. De fleste av oss vil trene mer, noen litt færre vil spise sunnere, litt færre vil oftere si at de glad i eller setter pris på folk rundt seg. Cirka like mange vil være mer sammen med venner og familie, og alle færrest vil bli mer miljøbevisst. Så alle dere på Maldivene, brett opp buksene og finn frem syltene. Vi har ikke tid til å fikse den globale oppvarmingen, vi har time på sats! Alle får oppfylt sine håp og drømmer i det nye året, men Bård, Knut, hvor blitt av dere? Dere jo ikke her lenger. Bård og Knut, hvor dere? Knut får oppfylt sitt store ønske om å være høyere enn meg. Jeg har alltid vært minst, men nå Bård Tufte Johansen, nå skal du få se hvordan det å være den som liten. Haha, da kommer jeg og tar deg, Bård Tufte Johansen. Men det ikke så lurt. Der fikk Knut oppfylt sine drømmer. Dette var siste brille. Jeg håper det lært å være utrolig det var sammen. Tusen takk til Pernille, takk til Egil. Takk til Bård og Knut. Og tusen takk for at dere så på. Ha en strålende videre romhjul. Takk for meg, for min. Og bli smittet av min influensa.